I oppgave 2 så får vi oppgitt en annen form for info. Så vi har ikke oppgitt det første leddet, så vi vet at da det kalles det bare A. Så har vi da K ganger A, og så har vi K i annen A, og så har vi K i tredje A, så har vi K i fjerde A, og så har vi K i femte A, og så har vi K i sjette A. Det og da, og så videre. Det og da en geometrisk følge. Det vi derimot vet er at A i femte er minus 3, så vi vet at den der er lik minus 3. Og så har vi oppgitt har at vekstfaktoren er lik 1/3. Så da kan vi bruke den ligningen her til å bestemme hva A skal være. Så vi har at A i A5 er da lik K i fjerde ganger A er lik minus 3. Og setter vi inn da for K, så får vi 1/3 opphøyd i fjerde ganger A er lik minus 3. Deler på 1/3 i fjerde, sånn, så vi deler, ja, vi ganger med 3 i fjerde nå da. Så får vi at her er det da 1/3 i fjerde ganger A ganger 3 i fjerde, så kan vi stryke de to. Er da lik minus 3 ganger 3 i fjerde. Da får vi at A er lik minus, og så får vi da 1 pluss 4, det blir 5, så det blir 3 i femte. Så dette er da startsleddet. Og da har vi bestemt, så da vet vi at denne her er da minus 3 i femte. Og da skal vi finne den, og vi skal finne den. Men A i tredje her, ser dere, det er lik K i annen A. Så da setter jeg inn da for K, som er da 1/3 i annen, og så setter jeg inn for A, som er minus 3/5. Da får jeg, ved å omskrive kjelleromskriving for 1/3, så får jeg 3 opphøyd i minus i annen, minus foran, ganger 3 i femte. Summerer eksponentene, så får jeg at dette her er minus 3 i tredje. A7 derimot, som vi ser, så er A7 lik K i sjette A, så det i K i sjette A er da lik 1/3 i sjette ganger minus 3/5. Igjen så tar vi kjelleromskriving, så får vi minus 3 i minus sjette ganger 3 i femte. Og her summerer eksponentene, så blir det minus 1. Så vi får da minus 3 oppi de minus 1 til, som er lik minus 1/3. Så det var 7.